Vi bare takker deg, Fader. Vi er mer. Vi priser deg, Fader. Vi priser deg. Holy, holy, holy. Og du er den høyeste. Du er den høyeste. Du er den høyeste. Holy, vi priser deg, vi lover deg. Du er den høyeste. Kom, kom, kom. Kom, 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 sier Herren. La oss gå opp. La oss gå opp. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Fader, midt i forsamlingen. Ja, du står midt i forsamlingen og løfter lovsangen til de hellige som vet å prise deg. Shagadeo. Vi kommer inn for deg. Vi kommer inn for deg, Gud. Halleluja, halleluja. Du som ble løftet opp og dro alle til deg. Du som seiret. Du som var vitne til en mektig seier da Mikael og hans engle stred imot dragen og det ikke ble funnet plass i himmelen. Men du løftes opp og dro alle til deg for å seire. Du avvæpnet makten og myndighetene, gjorde dem til spott og spe, da du triumferte over dem på Golgata kors. Og vi løfter opp ditt vidunderlige navn, vi løfter opp korset, vi løfter opp Golgata, Jesu Kristi dyrebare blod. Rip hele mandore, holy andaro prediesto dei, holy andolande anayana sugudi. Og vi kommer inn for deg. Vi kommer inn for deg, du den levende. Du den oppstandne. Du som seiret. Vi takker deg, Fader, for at det ord som du har for oss, blir mat for oss, Herre. Vi priser deg for det som du har åpenbart i våre hjerter. Vi takker deg for nåde til å ta vare på dine ord og bære de. Og bli ett med det ordet. Holy, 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 holy. Sharala naya na naya na naya naya. Ori di anduristi di di di. Kom, kom, kom. Kom, kom, kom. Du kaller på. Du kaller på ditt folk. La oss bare prise ham. La oss prise ham. Holy, holy. Holy, holy. Velkommen.
til dette sted. Velkommen. Og velkommen til våre hjerter, Fader. Halleluja. Jesus. Let's just lift up our hands and just begin to sing in the spirit together. La oss bare løfte hendene og begynne å synge i ånden sammen. Kendria reboshi na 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 yeke Sheroro sori anda la la yo siro da re anda Sherio tori la la de oria ki sana na ne anda Yendo re ya siri ando Shibro da re yo shoteri anda la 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 yo ando Shiro da re anda I hear the Lord saying that He's sending winds of refreshing upon His people. Herren sier at han sender en vind av forfriskning over sitt folk. And that even as we begin to sing, I sense that the spirit realm is beginning to be stirred. Og jeg bare opplevde at når vi begynte å synge, så ble det opptent I det åndelige riket. And the Lord is beginning to release a refreshing to our souls. Og Herren begynner å forløse en forfriskning inn I våre sjeler. There's a river of living water that comes out of our bellies. Det en elv av levende vann som kommer ut fra vårt indre. But then there's also a wind from heaven that begins to refresh us. Men det kommer også noe fra himlen som begynner å forfriske oss. So let's just do this just for a few more minutes. Så la oss bare fortsette å gjøre dette I noen få minutter. Let's just sing in the spirit now. Vi bare synger I ånden. Wind from heaven blow. Wind from heaven blow. Just lift up our hands and just take a deep breath. Om vi alle bare kan løfte våre hender og ta et dypt åndedrag. Just breathe in the Spirit of God.
Father, we recognize your presence. Far, vi gjenkjenner ditt nærvær. And we recognize the glory that we're standing in right now. Og vi gjenkjenner den herligheten som vi står i akkurat nå. In your presence, Lord, there's fullness of joy. I ditt nærvær, Herre, det en fylldes glede. And even now, Lord, you're filling us full of the joy of the Holy Ghost. Akkurat nå, far, når du fyller oss med din hellige glede gjennom din hellige ånd. And the river of living water is flowing out of our lives. Och strömmar av levande vatten bara flyter ut av våra liv. And it's carrying away any debris that has been in our river. Och det förlater en varje förorensning som har varit I älven. So that that which proceeds from us will be pure and clean. Så att det som nå kommer ut från oss ska vara rent och klart. So we say, Lord, rain down upon us. Så Herre, vi säger regn ned över oss. Rain down upon us, Lord. Regn ned över oss. Father, even as rain is a sign of the open heavens. Akkurat som regn et tegn på en åpen himmel. It might be a typical summer day here in Norway. Så kan det være som en typisk sommerdag her I Norge. But Lord, we receive the rain. Men Herre, vi mottar regnet. The rain of your presence. Regnet fra ditt nærvær. In Jesus' name. I Jesu navn. Let's clap our hands to the Lord. Amen. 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 You can be seated for just a moment. I want to share a few things with you. Bare sitt ned et litt øyeblikk. Jeg skal dele noen få ting med dere. Can you hear me okay? Yeah. Okay. All right. I'd like you to open your Bibles with me, if you will, to wherever the Holy Spirit shows you. Jeg vil at dere åpner Bibelen sammen med meg til hvor som helst Herre, den Hellige Ånd leder dere. Because you're prophetic people, right? For dere et profetisk folk, ikke sant? We're going to go to John chapter 10. Vi skal gå I Johannes kapittel 10. In John chapter 10, verse 9 and 10. I Johannes kapittel 10, vers 9 og 10. It starts out by saying, I am the door. Så åpner det med å si at jeg døren. If anyone enters by me, he will be saved and will go in and out and find pasture. Om noen går inn gjennom meg, skal han bli frelst, og han skal gå inn og ut og finne føde. Jesus declared very clearly that he is the door. Jesus proklamerer tydelig at han døren. Our dear friend Chuck Pierce has done a study on this particular Hebraic year. Vår kjære venn Chuck Pierce har gjort en studie på dette hebraiske året. Is there anybody here that follows Dr. Chuck Pierce? Det noen her som følger Dr. Chuck Pierce? He takes the Hebraic years on the Hebraic calendar. Han tar det hebraiske året på den hebraiske kalenderen. And each one of the numbers actually has a word picture. Og hvert tall har faktisk et bilde, en betydning. So this year is the year 5774. Og I dette året 5774. And in the Jewish alphabet, this is what those numbers actually mean. Og I det jødiske alfabetet så betyr tallene dette. It means that it is the year to see the open door. Det betyr at det et år av å se en åpen dør. How many are believing that God's going to let you see the open door? Hvor mange tror at Gud skal la deg få se den åpne døren? Amen. Amen. But the first thing we're going to do is we're going to see him as the door. Men først så må vi se han som døren. And that he's the one that gives us access to every door of opportunity. Og at det han som gir oss tilgang til enhver dør av mulighet. How many just want to just pray that God will allow you to see every opportunity that he has for you this year? Hvem av dere vil bare be om at Gud tillater dere til å se enhver åpen dør for dere denne sesongen? Amen. So lay hands on your eyes. Så legg hendene på dine øyne. Father, we thank you for giving us eyes to see. Far, vi takker deg for at du gir oss øyne til å se. In this particular year. I dette spesielle året, that we will see every open door, at vi vil se enhver åpen dør, so that we can walk through it, så at vi kan vandre gjennom den, and have victory, og ha seier, in Jesus' name, I Jesu navn, amen, amen, amen. Now I think that there's something else that's very prophetic here in the room right now. Og jeg tror også at noe annet som veldig Just profetisk I dette rommet akkurat as nå. As I glanced around. Når jeg ser meg rundt, I don't know what this is on the wall over here. Så vet jeg ikke hva det som på veggen her. But in English it says double and mega. Men på engelsk så står det double mega, ja. What is that? It's a prophetic something. What is it? A power source?
Det er vel en kraftkilde til forbindelse med TV-en. But see, I think that's what the Lord is speaking to his church today. Men jeg tror det det Herren taler til sin menighet I dag. He's saying double. Han sier double. He's saying mega. Mega stort, mega stort. And actually in the Greek it means great. Och på gresk så betyder det stort. So this is a year of the double portion. Så detta är ett år av en dubbel portion. The number 14 is a double portion number. Nummer 14 är ett tal av dubbel portion. And the Lord is declaring to his people that there is a double portion mantle that he wants to give to us. Och Herren proklamerar att det är en dubbel kappe som blir gitt oss nu. And of course we know the story in 2 Kings 2. Och vi känner historien I andra kongebok. When Elisha received the double portion mantle from Elijah. Då Elisa mottog denna dubbla kappen från Elia. And I believe it's time for God's apostolic prophetic people here in Norway to receive the double. Och jag tror att det är en tid för Guds apostoliska profetiska folk här I Norge att motta den dubbla delen. And I believe that that anointing carries more than enough of what we need to accomplish our kingdom assignments. Och jag tror att den dubbla delen innehåller mer än vad vi trenger för att utföra det han har för oss nu I denna tid. The double portion is both the apostolic and the prophetic. Den dubbla delen både för den apostoliska och profetiska delen. The prophetic is having the ability to hear the voice of God. Det profetiske har möjligheten till att höra Guds stämma. And the apostolic is having the strategy to carry the voice of God forward. Och det apostoliska handlar om att ha strategin om att bära fram det profetiska. It is the sons of Issachar anointing. Det sons of Issachar salvelse. Knowing the times. Och känna tiderna. But also knowing what to do. Men också veta vad man ska göra. Knowing the times is the prophetic part. Och vite känna tiden är den profetiska delen. But knowing what to do is the apostolic part. Men att göra vite vad du ska göra är den apostoliska. So that is the double portion. Så det är den dubbla delen. And this group that's here before the conference. Och denna gruppen som är här för konferensen. You get the first double. Får den första delen. Första dubbla delen. Amen. Double portion is the spirit of wisdom and revelation. Den dubbla delen är visdom och uppenbarelse. We need revelation. Vi trenger uppenbarelse. We need to hear the voice of God. Vi trenger att höra Guds stämma. But we also really need wisdom. Men vi trenger också visdomen. And how to handle the word of the Lord. Om hur vi ska hantera Guds ord. If we have the prophetic without the wisdom, om vi har det profetiska utan visdom, it can be dangerous. Så kan det bli farligt. But if we have the wisdom without the voice of God, men om vi har visdom utan Guds stämma, wisdom by itself will not accomplish the job. Visdom alene vill inte fullföra jobben. And it can tend to just be a little dry. Och den vill bara bli lite verkligt törr istället. But if you have wisdom and revelation, men om du har visdom och uppenbarelse, you have a 1-2 punch against the enemy. Så har du en dubbel punch mot fienden. Come on, how many want to release a 1-2 punch against the enemy? Vem vill ha den dubbla punchen? Yes. This has been a very exciting year for us. Detta har varit ett väldigt spännande år för oss. The Lord told us it would be a year of suddenlies. Herren sa att det skulle vara ett år av plötsligt. How many of you are believing for some suddenlies? Hur många av er tror för någon plötsligt? How many of you have figured out suddenlies don't always happen suddenly? Hur många av er har funnit ut att plötsligt inte alltid sker plötsligt? Have you been waiting a long time for some suddenlies? Har du väntat länge på dessa plötsliga? Well, at the beginning of this year, the Lord told us that it would be a time of rapid prophetic fulfillment. Herren fortalte att detta året skulle bli en tid av en rask profetisk uppfyllelse. Is that exciting? Är det spännande? So let me tell you what's happened with us. Så la mig fortælle vad som skedde med oss. A couple of months ago, för ett par månader sedan, prophet Cindy Jacobs was with us. En profet med namn Cindy Jacobs var samman med oss. And she began to prophesy over us. Och hon började att profetera över oss. And she began to declare rapid prophetic fulfillment. Och hon började att profetera om en rask profetisk uppfyllelse. Which is what we had already been saying. Som vi allerede hade begynt att si. And she began to prophesy and she said that the spirit of delay was broken. Och hon började att profetera och säga att en ond av försinkelse var brutt. And we cheered. Och vi hejade. How many believe that's exciting news? Vem syns att det är spännande nyheter? And then she said this.
Och så sa hon detta. The spirits in your ground that have tried to curse you, those have been broken. Det är den ånden som har ligget I bunn som har prövat att ödelägga dig, den är brutt. And then she began to speak specifically to our church and our house at Christian International. Och så började hon att tala specifikt till oss och så vår menighet, den internationella kyrka. And she said, "The Lord says, I'm bringing you into a new season." Och Herren sa att jag bringer dig in I en ny säsong. How many of you are ready for a new season? Hvor mange av dere klar for en ny sesong? That's what I thought. Det var det jeg tenkte. She said, "But you're going to actually go into a season of natural remodeling." Men dere vil gå inn I en sesong av naturlig remodellering, en fornyelse. She, you know, we built our building over 20 years ago. Vi byggde vår byggning för en cirka 20 år sedan. So she started prophesying about a remodeling process we were going to go into. Så hun begynte å profetere om en opppussing som skulle foregå. And we cheered. Och vi heja. We celebrated. Vi feiret. And then she stopped. Och så stoppet hun. And she pointed at our carpet. Och så pekte hun på gulvet vårt. And she said, "And this carpet is coming up." Och dette gulvet det kommer upp. It didn't look that bad. Det så ikke så dårlig ut. But she said this carpet's coming up. Men hun sa at dette gulvet skal opp. Four times she said it. Fire ganger sa hun det. And we cheered. Og vi heia. Delay is broken. Forsinkelsene var brutt. The curses are broken. Forbannelsene var brutt. New things are coming. Nye ting kom. We are excited. Vi var begeistret. How many know sometimes God says things to you? Hvor mange tror at Gud sier noe til deg? And you may not always understand how God's going to bring it to pass. Och du skönner inte hur Gud ska få det till att ske. Because quite honestly to replace our carpet alone would cost $60,000 or $70,000. För bara det att ersätta golvet alene ville kosta en $60,000 to $70,000. But the Lord said, "You make the plan and I'll pay for it." Men Herren sa, "Du gör planen och jag betalar för det." Good word, right? Ja, gott ord. So 3 weeks later? Så 3 veckor senare. It started to rain. Så började det regna. And our church flooded. Och vår menighet översvämmades. Our sanctuary filled up with water. Och menigheten bara fylltes upp med vatten. It didn't come down. Det kom inte ned. It came up. Det kom nedifrån. Out of that ground that the curses were broken off of. Ut från den grund ut från det golvet där vår förbannelse var brutt. It came up. Det kom upp. For 3 days. I 3 dagar. We vacuum it up. Vi prövade att samla det upp. It would just come right back. Och det kom bara tillbaka. So 3 weeks to the day of that prophetic word. Så 3 veckor efter det profetiska ordet. We had a suddenly. Så hade vi ett plötsligt. And we had to tear up our carpet. Och vi måste riva upp golvet vårt. And we had to tear up walls. Och vi måste riva väggar. And tile. Och tak. And we had no money. Och vi hade inte några pengar. But the Lord said, "Make the plan, and I'll pay for it." Men Herren sa bara utför planen och jag betalar för det. So we made the plan. Så vi la planen. And we're probably 80% of the way to our goal. Och vi är cirka 80% på väg mot målet. Amen. Amen. But how many understand that sometimes God speaks? Men hur många förstår det att någon gånger när Gud talar? And we don't realize that between the time that God speaks and the time that he fulfills it. Och mellan Gud talar och när han uppfyller det? Sometimes things fall apart in the middle. Så faller liksom ting fra varandra mitt I där. Sometimes it takes a mess to make a miracle. Någon gånger så må det lite rot till för att det ska skapa ett mirakel. Am I talking to the right group? Snakker jeg til den rette gruppen? Because we really went into a mess. Ja, for vi gikk virkelig inn I et stort rot. But I want you to know, if it wasn't for the mess, we wouldn't have a miracle. Men hadde det ikke vært for det kaoset, så hadde vi ikke hatt miraklet. And it took things falling apart for God to bring us into our new season. Och det måtte at ting skulle falle sammen for at Gud skulle bringe oss inn I en ny sesong. I know some of you are going, "I don't like this word at all." Jeg vet at noen av dere tenker, jeg liker ikke dette ordet her I det hele tatt. But it's probably one of the most exciting times that we've been in. Men det antageligvis noen av de mest spennende tiden vi har vært I. Because we had to tear up and destroy our church on a Saturday. For vi måtte rive opp gulvet og ødelegge det på en lørdag. And on Sunday morning our church people came into the church. Och på söndag morgon när kyrkofolket kom in I byggningen. "Oh, what happened?" Så säger de, "Åh, vad är det som har skett här?"
So we took out the prophecy and we played it for them. Så vi tok fram profetien och bara spelade den för dem. The Lord said delay is broken. Herren sa att försinkelsen är brutt. The curses that have held you back are destroyed. Förbannelsen som hållit dig tillbaka är ödelagd. And the new thing has come. Och en ny ting är kommit. And the people celebrated like they won the lottery. Och folk firade som att de hade vunnit I lotteri. They got right down on our bare messed up floors and started dancing and celebrating. De gick ner på vårt ödelagt golv och bara började att dansa och fira. You see, the enemy could have caused people to grieve. Du ser fienden kunde fått folket till att sörja. And to be sad over the loss. Och vara trist över tap över det som hade skett. But you see, it wasn't a sad thing. Men du ser, det var inte en trist ting. Thing. Det var en gudlig ting. But sometimes you have to see with prophetic eyes to see what the Lord is doing. Men någon gånger så måste du se med profetiska ögon på vad Gud gör. And I feel like many of you are in that forward advancing season. Och jag tror att många av er är rätt I förkant av den dansande säsongen. We're seeing our door of opportunity. Och vi ser våra dörrar av möjligheter. And we want to go through the door of opportunity. Och vi önskar att gå igenom dörren av möjlighet. But sometimes it gets a little messy. Men någon gånger så blir det lite kaos. You're still looking at me like you're frightened. Det ser fremdeles på meg som dere skremte. But I'm telling you, it is a time for double portion. Men jeg sier at det en tid av dobbel del. So as you get ready to go across this door, så mens du gjør deg klar til å gå gjennom den døren, Jesus says, "I am the door." Så sier Jesus, "Jeg døren." But then he goes on to verse 10 and he says this. Men så går han til vers 10 og sier dette. The thief does not come except to steal, kill, and destroy. But I have come that they may have life, and that they may have it more abundantly. Tyven kommer bare for å stjele og myrde og ødelegge, men jeg kommet for at dere skal ha liv og ha I overflod. How many of you feel like you have some situations in your life right now that look a little bit of a mess? Hvor mange av dere har en situasjon I livet nå hvor dere ser ganske kaotisk ut? Is there anybody here that has no messes in your life? Är det någon här som inte har något kaos I livet? You have no messes, because I may need you to pray for me. För då tänker du be för mig. Yeah. Who else here has some messes in your life? You need. Vem andra har något kaos I livet sitt här? I'm telling you, we're living in a suddenly season. Jag säger dig att vi lever I en plötslig säsong. That God wants to move us forward. Att Gud önskar att vi ska bevega oss framåt. And God wants us to advance. Och Gud vill att vi ska avancera och gå framåt. In our prophetic progress that God is bringing. I vår den profetiska församlingen. Ja. And so we're going to pray that God will release a double portion of His Spirit to you. Så vi ber om att Gud ska förlösa en dubbel profetisk del till dig. And that God will give you eyes so that you can see. Och att han ska ge dig ögon så du kan se. Your path of progress. Så att du går på denna vägen av progress. My husband's mother does a wonderful teaching on progress. Min svigermor gör en vidunderlig undervisning på framgång. And she teaches about how where we live, we had a two-lane road that was in front of our property. Där hvor vi bor så har vi en tvåvägs uppkörsel. And they decided to widen it to a four-lane road. Och de ville utvida den till att bli en fyrvägs. How many have ever heard the Lord say, "I'm going to expand you"? Hvor mange har hørt at Herren sier at jeg skal utvide deg? I'm going to increase you. Jeg skal forøke deg. I'm going to give you more. Jeg skal gi deg mer. Okay, so when a two-lane road goes into a four-lane road, når en tovegs går til en firevegs, usually at some point it turns into a one-lane road. På et eller annet tidspunkt så snur det seg til å bare bli en enveis. And instead of going faster, things take longer. Så I stedet for at ting skal gå fortere, så tar det bare lengre tid. Until the process is complete. Inntil prosessen fullført. Let me say, you are in prophetic progress. La meg fortelle deg, du I en profetisk progress. How many here have had at least one prophetic word? Hvor mange har hatt minst ett profetisk ord? Anybody here have no prophetic words? Det noen her som ikke har fått et profetisk ord? Everybody here has a prophetic word. Alle her har et profetisk ord. Then God has you in a prophetic progress. Da har Gud deg I en profetisk progress. Amen. That's good news. Dette gode nyheter. Don't look sad. Ikke se trist ut. And don't look scared. Og ikke se skremt ut heller. Because I'm here to tell you good news. For jeg her for å fortelle deg gode nyheter. But I am here to expose the plan of the enemy. Men jeg her for å avsløre fiendens plan. Because anytime you're in a season of progress. For hver gang du I en sesong av framgang. Anytime we're going through those doors. Hver gang vi går gjennom disse dørene. The thief comes to steal, kill and destroy. Så kommer fienden for å stjele, drepe og ødelegge. This group is the double portion group. Denne gruppen en dobbel delgruppe.
You're the ones that are breaking through. Dere de som bryter gjennom. Amen. Amen. And so we're here to help you. Så vi her for å hjelpe dere. So I want you to go with me to 1 Kings chapter 21. Så jeg vil at dere skal gå sammen med meg til første kongebok kapittel 11. 1 Kings 21, verse 1. Første kongebok 21. And just as I was praying this morning, I felt like this was, I wanted to share just a few things with you to put you on alert to how the enemy wants to come. Og når jeg ba I dag morges, så kjente jeg at Gud la noe på hjertet mitt om noen av de tingene som kommer. Because I believe that this is a time for increase and multiplication for you. Fordi jeg tror at det en tid av vekst og framgang for deg. I believe it's a time for increase and multiplication for the apostolic and the prophetic in Norway. Det en tid av framgang for det apostoliske og profetiske I Norge. And I hear that there are less people attending the conference this year than last year. Og jeg hører at det færre med på konferansen dette året enn I fjor. But I believe that that's because the Lord is allowing you to go through a narrow place. Men det fordi jeg tror at Herren tillater dere å gå gjennom en smal passasje. So that you can break out into a broad place. Så at dere kan bryte ut på et større område. And those that are serious to come this time. Og de som seriøse til å komme denne gangen. I believe that God has a fresh release of anointing over your lives. Så tror jeg at Gud har en frisk forløsende ånd over ditt liv. And so let's read here in 1 Kings 21. Så la oss lese fra første kongebok 21. And if you'll read verses 1, 2 and 3. Ja, jeg skal lese fra 1 til 3. En tid etter dette skjedde dette. Israeliten Nabot hadde en vingård I Israel ved siden av et slott som tilhørte Akab, kongen I Samaria. Akab talte med Nabot og sa: "Gi meg din vingård, så jeg kan ha den til grønnsakshage, for den ligger tett ved mitt hus. Jeg vil gi deg en bedre vingård I stedet for den. Eller om du så syns, vil jeg gi deg så mye I penger som den verdt." Men Nabot svarte: "Måtte Herren forby at jeg skulle gi deg min fedrearv." One of the first things that I think we've got to overcome to advance during this particular season. En av de første tingene jeg tror vi må overvinne for å gå fram I denne spesielle sesongen. Is we must overcome the enemy's negotiation. At vi må gå forbi der hvor fienden prøver å stoppe oss. Because the enemy always comes to try to negotiate with us. For fienden kommer alltid for å prøve å forhandle med oss. He tries to get us to back off. Han vil at vi skal backe. What are some things that the enemy has negotiated with you about, or some things that the enemy could negotiate with you about? Det fienden har prøvd å deale med deg? Hva han prøvd å få deg til å stoppe I? Let me hear from you. La meg høre fra deg. To barn som syke og to barnebarn ett barnebarn som sykt som djevelen har prøvd for å forhindre oss I å gå videre. So the enemy says if you leave me alone I'll leave your kids alone. Så fienden sier at hvis du lar meg være så skal jeg la barna dine være. Does that sound like a negotiation? Høres det ut som en god forhandling? What else? Hva annet? What else? Finances. Økonomi, finanser. If you leave me alone, I'll leave your money alone. Hvis du lar meg være I fred, så skal jeg la pengene dine være I fred. Or if you decide not to do what the things that God's put in your heart, I'll give you lots of money. Eller hvis du prøver å ikke gjøre det Gud har lagt I ditt hjerte, så skal jeg gi deg masse penger. Isn't what the enemy did to Jesus? Var det ikke det fienden prøvde å gjøre med Jesus? If you'll do it my way, I'll give you all the kingdoms of this world. Hvis du gjør det på min måte, så skal jeg gi deg alle verdens riker. What are some other things that the enemy negotiates with you over? Har du noen andre områder hvor fienden prøver å forhandle? Your own physical sickness. Fysisk sykdom. Presser deg ned. Just give up. Just give up. Du blir fysisk syk, bare gi opp. How many here have felt like giving up at some point? Hvor mange her har følt at de har lyst til å gi opp på et punkt? I thought so. Jeg tenkte meg det. What else? Rejection. Forkastelse I det området bare ved å være den du der hvor du bor. The enemy will come and say, you don't have to be so holy. You don't have to be so different. Fienden kommer og sier at du trenger ikke å være så hellig. Du må ikke være så annerledes du. You know, if you just draw back
from being so strong in your faith, om du bare trekker deg tilbake og ikke bare så sterk I din tro, then people will like you. Så vil mennesker like deg. I'd like people to like me. Jeg liker at mennesker liker meg. Everybody smile at me right now. Alle smiler mot meg akkurat nå. I feel better now. But you see, the enemy wants to push a button that gets us to be people pleasers. Fienden vil trykke på knappene som får oss til å skulle behage mennesker. And it's hard if you get rejected. Og det hardt hvis du blir forkastet. If your family rejects you. Hvis din familie forkaster deg. If your friends reject you. Om dine venner forkaster deg. What are some other things where the enemy will negotiate? Hvilke andre områder? Don't talk about uncomfortable things like abortion. Don't go there. Mm-hmm. He tries to get you to compromise your righteousness. Han vil ha oss til å kompromisse på det som rettferdig, for eksempel når det gjelder abort. I don't know how it is here in Norway. Jeg vet ikke hvordan det her I Norge. But in some places in America now, men noen steder I Amerika nå, you probably couldn't even read Romans chapter 1. Så kan du ikke engang lese Romerbrevet 1. Because it talks about uncomfortable things like homosexuality. For det snakker om ukomfortable ting som homoseksualitet. And all kinds of other sins. Og alle slags andre typer synder. The enemy wants us to be quiet. Fienden vil at vi skal være stille. The enemy wants us to compromise what we believe the word of God has to say. Fienden vil at vi skal kompromisse på det Guds ord sier. Because the world says something completely different. Fordi verden sier noe helt annet. And if we're going to be apostolic prophetic people, og hvis vi skal være et apostolisk profetisk folk, if we're going to be God's change agents for a nation, om vi skal være Guds forandringsagenter I denne nasjonen, that might just mean that we don't look or act like everybody else. Så kan det tenkes at ikke vi ser og oppfører oss helt likt alle andre. It might mean that we think differently than other people think. Det kan tenkes at vi da tenker annerledes enn hva andre tenker. But see, the church, for the most part, for the last couple of hundred years, du ser kirken for de største delene I de siste 100 årene, has been a subculture of the general culture. Har vært en subkultur, en underkultur I den generelle kulturen. But see, I don't believe God called us to be a subculture. Men jeg tror ikke Gud har kalt oss å være en subkultur. God called us to be a counterculture. Han vil at vi skal være en kultur som utfordrer og møter. Now that doesn't mean that we don't dress or behave ourselves in public. Det betyr ikke at vi kler oss, at ikke kler oss, oppfører oss når vi sammen med andre. It doesn't mean that we have to go back to dressing the way they dressed 200 years ago. Og det betyr ikke at vi må gå tilbake og kle oss sånn som de gjorde for 200 år siden. But our belief system should be a counterculture. Men vårt trossystem skal være en kultur som møter og utfordrer. The world says it's foolishness to wait till you get married to have sex. Verden sier at det idiotisk å vente til du gifter deg med å ha sex. But I think that's what the Bible teaches us to do. Men jeg tror det det Bibelen lærer oss å gjøre, og hvordan vi skal leve. Sometimes the foolish things of the world will confound the wise. Noen ganger så tror jeg at det som dårskap for verden bare bare viser hvor viselig vi And sometimes the enemy's negotiation is very, very bold like that. Og noen ganger så går djevelens forhandlinger på oss veldig kraftig på det området. And sometimes it's very subtle. Og noen ganger så det veldig dypt. Ja, plutselig. So what the enemy would like to do is cause the apostolic prophetic people to just take a step back. Så det djevelen vil at det apostoliske profetiske folket bare skal ta et steg tilbake. You don't have to be so bold in your faith. Du trenger ikke å være så frimodig I din tro. Just take a step back. Bare ta et steg tilbake. Just come off the cutting edge just a little bit. Bare beveg deg bort fra denne kanten. Because it's not comfortable out there. For det ikke komfortabelt der ute. It feels like, well, maybe that's a good idea. Og så tenker jeg, ja, det kanskje en god idé. The enemy is probably not going to get you to just fall into blatant sin. One more time. Okay, the enemy is probably not going to get you to fall into blatant sin. Djevelen ikke akkurat ute til å få deg til å havne I en synd. But what he could do, men det han kan gjøre, is just get you to compromise your obedience. Å få deg til å kompromisse på din lydighet. God can say, I want you to do this. Gud sier at jeg vil at du skal gjøre dette. And we think of all the reasons.
Og vi tenker på alle årsakene. Why we can't do. Hvorfor vi ikke kan. What God just said we should do. Hvorfor vi ikke kan gjøre det Gud har sagt vi skal gjøre. And by doing that we take a step back. Og ved å gjøre det så tar vi et steg tilbake. And we put ourselves in a bad position. Og vi setter oss selv I en dårlig posisjon. And so what the enemy is really what he's after right now is he's after your vision. Og det fienden ute etter nå, han ute etter din visjon, say, som du hørte min mann si. He's after those prophetic words that you've had. Han ute etter de profetiske ordene du har. That you would give up on them because they seem impossible. At du vil gi dem opp, for de ser umulig ut. And he's after your obedience. Og han etter din lydighet. Because we've got to take our prophetic words and mix them with faith. For vi må ta det profetiske ordet og blande det, mixe det med vår tro. Do you know that your prophetic words don't come to pass unless we mix them with faith? Du klar over det at hvis ikke du blander det profetiske ordet med din tro så kommer det ikke til syne? But sometimes that's easier said than done. Men noen ganger det lettere sagt enn gjort. And we come up with reasons why we can't obey. Og vi kommer opp med årsaker til hvorfor vi ikke kan adlyde. Do you know what a reason is? Du vet hva en av årsakene Well, it's an excuse. Det en unnskyldning. We say, oh, it's a reason. Og så sier vi at det en grunn. But it's actually an excuse. Men det faktisk bare en unnskyldning. And an excuse is a reason that you have. Og den unnskyldningen til den årsaken du har. For not doing something. For ikke å gjøre noe. That is not mixed with faith or obedience. Verken blandet med tro eller lydighet. That's what an excuse is. Det bare en unnskyldning So the Lord challenges me on my reasons. Så Herren utfordrer meg på mine grunner. Well, a number of years ago, before we were really traveling to the nations, for mange år siden, før vi begynte å reise rundt I nasjonene, we had many, many prophecies about traveling to the nations. Så hadde vi fått mange profetier om å reise rundt I nasjonene. And so my husband's father was traveling out to Australia and New Zealand. Så min svigerfar, han reiste ut I New Zealand og Australia. And he asked all of his staff to pray about whether or not we could go with him as a team to help him prophesy. Og han ba staben om å be om hvorvidt vi skulle være med I dette profetiske teamet hans. We had a young church. Vi hadde en ung menighet. And we had three small children. Og vi hadde tre små barn. But I heard the Lord speak to me and say, you're supposed to go on that trip. Og jeg hørte Herren si til meg at du skal dra på denne turen. So at first I was very excited. Så først var jeg veldig begeistret. And I came to my husband. Og jeg gikk til min mann. And I said, honey, I felt like the Lord saying we're supposed to go. Jeg sier, hei, jeg føler at min føler at Herren sier at vi skal gå. So he prayed about it. Så han ba over det. And he came back and said, I think you're supposed to go. Og så kom han tilbake og sa at jeg tror det du som skal gå. Me? Jeg? Just me? Bare meg? And then I started thinking about it. Og så begynte jeg å tenke over dette. You know, I could have just obeyed. Jeg kunne bare ha adlytt. But instead I had to reason it out. Men så måtte jeg liksom forstå dette her ut, da jeg måtte grunne på dette. And so I knew what God said. Men jeg visste hva Gud hadde sagt. I knew the Lord said to go. Jeg visste at Herren hadde sagt at jeg skulle gå. But then there came the problems. Men så kom problemene. We didn't have any money. Vi hadde jo ikke noen penger. Oh, well, I guess I can't go. Vel, da kan jeg nok ikke reise. That was one excuse. Det var en unnskyldning. And then somebody gave us the money. Og så var det noen som ga oss penger. So I didn't have an excuse. Og da hadde jeg ikke lenger noen unnskyldninger. And then I said to the Lord. Og så sa jeg til Herren. Lord, I don't know if I should go. Herre, jeg vet ikke om jeg bør dra. Maybe I'll just have to wait for another time. Kanskje jeg bør vente til en annen tid. Because what kind of a mother? For hva slags type mor? Leaves her three small children. Forlater sine tre små barn. With their father. Med sin far. For 3 weeks. I tre hele uker. 3 weeks. 3 uker. They would just eat popcorn and pizza the whole time. De ville bare spise popcorn og pizza hele den tiden. They may not get a bath the whole time I'm gone. De ville ikke få et bad på hele den tiden jeg var borte. Oh my gosh. Oh my gosh, oh my. And so I decided I wasn't going to go. Så derfor bestemte jeg meg for jeg skal ikke gå. Because it just wasn't time. For det var virkelig ikke tid. Now remember, I knew what God said. Men husk, jeg visste hva Gud hadde sagt. But you see, the enemy was negotiating with me over my obedience. Men du ser, djevelen begynte å forhandle på min lydighet. See, the test for me was not whether or not I would go to the nations. Så testen var ikke om jeg ville dra eller ikke ut I nasjonen. The test for me was I going to obey when God spoke.
testen var, ville jeg adlyde når Gud hadde talt? And so I was praying one day. Så jeg ba en dag. And the Lord spoke to me. Og Herren talte til meg. And he said to me, you somehow think your children are going to suffer harm if you obey me. Du tror det at dine barn vil lide hardt hvis du adlyder meg. What can you say when God talks to you like that? Hva kan du si når Gud snakker til deg på den måten? He said, what you don't realize Han sa, det du ikke forstår, is if you disobey me, at hvis du ikke adlyder meg, your children will be harmed. Så vil barna bli skadet. Because by your example, for ved ditt eksempel, you will teach them, så vil du lære dem, that when God speaks, you get to make up your own mind whether you obey or not. Så må du, når Gud taler, så må du bare bestemme deg for å adlyde når han taler. Ooh, God does not play fair. Gud spiller ikke rettferdig her. Because he just destroyed all of my excuses. For han ødela alle unnskyldningene mine. And I want you to know that I went to the nations for 3 weeks. Og jeg vil at dere skal vite at jeg dro til nasjonen I 3 uker. My children survived their father. Mine barn overlevde tiden med sin far. But I'll tell you something else. Men jeg skal fortelle dere noe annet. Our oldest daughter is 30 years old. Vår eldste datter nå 30 år. And she loves the nations. Og hun elsker nasjonene. By the time she was 25, she had already traveled to over 40 nations. Og når hun var 25, så hadde hun allerede reist I over 40 nasjoner. Our other two children had traveled to over 30 nations. Og våre to andre barn har reist I over 30 nasjoner. Because when I made a decision to go, for når jeg gjorde den bestemmelsen om å gå, not only did God open a door for me, ikke bare åpnet han døren for meg, but God opened a door for them. Men Gud åpnet en dør for dem. Amen. Let me say this. La meg si dette. You never know who is on the other side of your obedience. Du vet aldri hvem som på andre siden av din lydighet. Because every time you obey God, for hver gang du adlyder Gud, it affects someone else. Så påvirker det noen andre. And every time you don't obey God, og for hver gang du ikke lyder Gud, it affects someone else. Så påvirker det noen andre. So the enemy will do his very best to negotiate with you. Så fienden vil gjøre sitt aller beste med å forhandle med deg. You are the prophetic people. Dere et profetisk folk. But hearing God's voice is not enough. Men det å høre Guds røst ikke nok. God's not looking for hearers. Gud ikke på jakt etter hørere. He's looking for doers. Han ute etter gjørere. He's looking for those that will obey. Han leter etter de som adlyder ham. And I believe that God is going to challenge many of you. Og jeg tror Gud vil utfordre mange av dere. Outside of your comfort zone. Få dere ut fra komfortsonen. Can I hear amen? Kan jeg høre et amen? Okay. So the enemy will come like Ahab did to Naboth. Så fienden vil komme som Ahab gjorde mot Nahab. And Naboth stood up to Ahab. Og Ahab sto opp mot Nahab. And he says, I refuse to negotiate with you. Han sa, jeg nekter å forhandle med deg. And I refuse to give up my spiritual inheritance. Og jeg nekter å gi opp min åndelige arv. So let me tell you a little bit about this place that they were negotiating over. Så la meg fortelle litt om dette stedet som de forhandlet over. Naboth's vineyard was actually in the territory of Issachar. Naboths vingård var faktisk I området til Issachar. So you see, this has everything to do with the apostolic and the prophetic. Så du ser det har alt å gjøre med det apostoliske og profetiske. Because Issachar is that double portion. For Issachar den doble delen. Jezreel, which is where the valley, where the vineyard was. Så virkelig som det stedet hvor den vingården var. Was also a place of the watchtower. Var også stedet for vakttårnet. It was the place of the watchmen. Det var stedet der vaktmennene sto. The people that knew how to watch and sound the alarm when the enemy came. Fienden som sto hadde vakt og blåste I alarmen når fienden kom. It was the place where the palace of Jezebel and Ahab were. Det var det stedet hvor palasset til Jezebel og Ahab var. And I know that you deal with the spirit of Jezebel and the spirit of Ahab in this nation. Og jeg vet at dere dealer med en ånd av Jezebel og Ahab I denne nasjonen. You see, we talk a lot about Jezebel. Du ser, vi snakker veldig mye om Jezebel. But Ahab's just as dangerous. Men Ahab like farlig. Jezebel is that outward force of witchcraft and manipulation. Jezebel en ånd som gikk ut med heksekraft og manipulering. But Ahab is that force that comes against the apostolic. Men
Ahab den kraften som kommer mot apostoliske. That wants to get people in passivity. Det som vil føre folk inn I passivitet. And wants to get people in a place of giving up and quitting. For mennesker til å gi opp og ikke orke mer. Jezreel was always a place of contention. Jezebel var alltid et sted av pågang. When David was anointed king, da David ble salvet som konge, it was one of the places that the house of Saul and the house of David contended. Så var det et sted der huset til Saul og huset til David sto mot hverandre. The house of Saul representing the old, dead religious way. Sauls hus representerte det gamle, døde, religiøse. And the house of David, og Davids hus, representing that apostolic prophetic government and prophetic. Representerte det apostoliske og profetiske råderetten. The double portion of warfare and worship. Den en dobbel del av krigføring og tilbedelse. See, so in Norway, så dere ser I Norge, I believe that's why the Lord had me begin to speak this to you. Det derfor Herren har begynt å tale om dette til dere. Because I know that Jezebel and Ahab have been strongholds over this land. For jeg vet at Jezebel og Ahab har vært festningsverk over denne nasjonen. So if you will, I believe that Norway is like Jezreel. Så jeg tror at Norge klar. Jezreel. Ja. Mm-hmm. Mm. And it must be contended for. Og det må bare brytes gjennom. So if the enemy can't get you to negotiate. Så fienden skal ikke få deg til å forhandle. Next he'll try to intimidate you. Deretter så prøver han å forføre deg. He'll push those buttons of fear. Han prøver å trykke på disse knappene av frykt. Fear for your children and your grandchildren. Du ser for dine barn. Fear for your finances. Frykt for din økonomi. Fear for your destiny. Frykt for din hensikt. Because what happened in the story? For det som hendte I historien. Is that when Naboth refused to negotiate with Ahab? For når Nahab nektet å forhandle med Ahab. He went back to his palace and he sulked. Så gikk han tilbake til sin sitt slott og furtet. He was sulking. A king was sulking. And Jezebel came to him. Jezebel kom til ham. And she said, "What's the matter?" Og hun sa, "Hva I veien?" And he said, "I want Naboth's vineyard and he won't give it to me." Han sier at jeg vil ha Ahabs vingård, men han vil ikke gi den til meg. And Jezebel said, "I'll get you that vineyard." Og så sier Jezebel at jeg skal få den vingården til deg. You see, Jezebel was a force that had Elijah hiding out in a cave. Du ser, Jezebel den kraften som fikk Elia til å gjemme seg under jubelbusken. And I believe you began to speak about that when we started this meeting. Og jeg kjente vi skulle begynne å tale om det når vi begynte på dette møtet. That we need to come out of the caves. At vi måtte komme ut av hullen. You see, I think that this is about just 1% of the apostolic prophetic forerunners in this nation. Jeg tror at det vi har her bare 1% av de apostoliske og profetiske forløperne som vi har I denne nasjonen. But most of them are hiding out in caves. For de fleste av dem gjemmer seg I huler. Because Jezebel has scared them. For Jezebel har skremt dem. Jezebel and Ahab have intimidated them into a place of hiding. Jezebel og Ahab har ført dem inn til et sted hvor de skjuler seg. And I believe that as prophetic people, we're going to call them out of the caves. Og jeg tror vi som et profetisk folk skal kalle de ut av hulene. It's time for the prophets to come out of the caves. Det på tide at profetene kommer ut av hulene. It's time for the apostles, both in the church realm and the secular realm, to start to arise. Det på tide at apostlene I det profetiske riket og I det sekulære riket bare reiser seg opp. And we've got to shake off fear. Og vi bare rister av oss all frykt. Amen. Amen. If we're going to advance, om vi skal bevege oss framover, and go through our open door, og gå gjennom vår åpne dør, I promise the enemy will push a button of fear. Så lover jeg deg at fienden vil trykke på en knapp av frykt. How many feel like the enemy has tried to push your button of fear this year? Hvor mange tror at fienden vil prøve å trykke på knappen dette året? That's what I thought. Let me tell you, when they pulled that carpet up and we had no money in the bank. Du vet når vi måtte rive opp dette gulvet og vi ikke hadde noe penger I banken. And we were going to need $200,000 to fix all the damage. Og vi trengte $200,000 for å fikse alle skadene. Fear gripped my heart. Så kom frykten og grep hjertet mitt. I know the Lord said he would pay for it. Jeg vet at Herren hadde sagt han ville betale for det. But we were faced with the reality of a circumstance. Men vi sto der med realiteten rett framfor oss. And we had to choose which one were we going to believe. Og vi måtte velge hva vi skulle tro på. Our bank account? Bankkontoen vår? Or what God said? Eller hva Gud hadde sagt. But it still doesn't mean we didn't have to deal with fear. Men det betyr allikevel ikke at vi måtte deale med frykten vår. Now listen, I know that when I speak, I have a big mouth. Jeg vet at når jeg taler så har jeg en stor munn.
But I will tell you something. Jeg vil fortelle deg noe. My number one stronghold that I have dealt with over my life is a spirit of fear. Men det nummer en, det første festningsverket jeg måtte deale med I mitt liv, det en ånd av frykt. Most people wouldn't necessarily guess that. De fleste vil nok ikke tro det. But the enemy would bind me up with a spirit of fear. Men frykten, nei, fienden ville prøve å binde meg opp med en ånd av frykt. I didn't ever have a fear of speaking to people. Jeg hadde aldri noe frykt for å snakke til mennesker. But I had other fears. Men jeg hadde andre typer frykt. That would bind me and keep me from moving in authority. Som ville binde meg og hindre meg for å gå fram I min autoritet. And one of them was a very shameful fear to me. Og den ene var en veldig sånn skamfull frykt for meg. I was afraid of the dark. Jeg var redd for mørket. I was 30 years old and afraid of the dark. Jeg var 30 år gammel og redd for mørket. We were pastoring a church 5 years. Vi hadde vært pastor I en menighet I 5 år. I could stand on a stage and prophesy to thousands of people. Jeg kunne stå på en scene og profetere til tusenvis av mennesker. And I wasn't afraid of that. Og jeg var ikke redd for det. But I couldn't get up in the middle of the night to take care of my babies. Men jeg kunne ikke stå opp midt på natta for å ta hånd om babyen min. Without turning on every light in my house. Uten å skru på ethvert lys I huset mitt. It was an unreasonable fear. Det var en helt sånn uforståelig, den hadde liksom ikke fest I noen ting, den frykten. But understand this. Men forstå dette. Fear is a spirit. Frykt en ånd. And if you give place, even if it's something unreasonable, og selv om det noe helt sånn uforståelig, noe som ikke har noe fest, it will start to take over your life. Så vil det begynne å ta over ditt liv. So at night I would turn on every light to go down and take care of my children. Så på natta så måtte jeg skru på alle lysene for å gå ned og ta hånd om barna. And then when I would get done, I would turn off every light. Og når jeg gikk opp igjen så ville jeg skru av alle lysene. And I would get to the wall where there was that one more light. Og jeg ville gå til den veggen hvor det bare var ett lys igjen. All I had to do was turn off one more light. Jeg trengte bare å skru av ett lys til. Take 3 steps and get in bed. Ta 3 steg og så opp I senga. And I would be safe. Og så ville jeg være trygg. But night after night I would stand there after I turned off the last light. Men natt etter natt så ble jeg stående der etter at jeg hadde skrudd av det siste lyset. And I was paralyzed by a spirit of fear. Og jeg var helt lammet av en ånd av frykt. And I would stand in the dark. Og jeg ville stå der I mørket. And I would quote the scriptures. Og jeg ville bare uttale skriftsteder. God has not given me the spirit of fear but of love and of power and a sound mind. Gud har ikke gitt meg en ånd av frykt men av mot og kjærlighet. God has not given me the spirit of fear, but of love and of power and a sound mind. Oh, bare Gud, gi meg denne ånden av modighet til å bli stående her. And then I would turn the light back on. Og så ville jeg skru lyset på igjen. And get in bed and sleep with the light on. Og gå I seng og sove med lyset på. And I started feeling so defeated. Og jeg begynte å føle meg så bekjempet. Because I couldn't get victory over this. For jeg kunne ikke få seier over dette. Have you ever been there? Har dere vært der? I know it doesn't seem like a big deal. Jeg vet at det ikke ser ut som noe stor greie. But scripture says fear has torment. Det står det at frykten, den plager. And it was tormenting me. Og den plaget meg. Fear will torment you. Frykt vil plage deg. Listen, one of the things the Lord said last year when I was here. Det var en av de tingene som Herren sa når jeg var her I fjor. Is that God has given the apostolic prophetic people here in Norway? At Gud har gitt det apostoliske profetiske folket her I Norge. The courage of the lion. Motet til en løve. Amen. So if the Lord's given you courage, så Herren gir deg mot. I know for a fact the enemy will come and try to fill you with fear. Så vet jeg garantert at fienden vil komme og prøve å fylle deg med frykt. It may not be something like the fear of the dark. Det trenger ikke å være frykten for mørket. But let me tell you how I finally got victory. Men la meg fortelle hvordan jeg fikk seier her. I crawled into the bed. Jeg krøp opp I sengen. I was crying because I felt so defeated. Jeg gråt fordi jeg følte meg så bekjempet. So I decided to wake up my husband so he could pray for me. Så jeg bestemte meg for å vekke mannen min så han kunne be for meg. Now let me just say something about my wonderful husband. La meg si noe om min vidunderlige ektemann. He is a mighty man of prayer. Han en mektig bønnens mann. When he prays, the heavens open. Når han ber, så åpner himmelen seg. But at 3 o'clock in the morning, he's not so good. Men klokken 3 på natten han ikke fullt så god. I love you, darling. So I'm laying in the bed trembling. Så jeg ligger her I sengen og skjelver. And crying. Og gråter. And so I wake him up. Og så vekker jeg han opp. I said, honey, I need you to pray for me. Og så sier jeg, kjære, jeg trenger at du ber for meg. And he goes, okay, all right, yeah. Mm-hmm. Oh, yeah, okay, great, jeg skal gjøre det. He said, what's the matter?
Han sier, hva som I veien? I'm having this terrible problem with the spirit of fear. Jeg har det forferdelige problemet med ånden av frykt. Og jeg føler meg så bekjempet. And I need you to pray for me. Og jeg trenger at du ber for meg. And he says, okay, okay. Han sier, okay, okay. So he laid his hands on me. Så han legger hendene på meg. And he prayed for me. Og han ber for meg. He said, "Dear Jesus, I pray for Jane." Han sier, "Kjære Jesus, jeg ber for Jane." And I just command the spirit of fear. Jeg bare befaler en ånd av frykt. The spirit of fear, I command you to go right now in Jesus' name. Ånd av frykt, jeg bare befaler deg å gå her og nå. Go. Go. And he fell asleep. Han sovnet. And I want you to know that something happened to me. Og jeg vil at dere skal vite at noe skjedde med meg. It was like this weight that had been on me. Det var som den der vekten som hadde ligget på meg. Lifted off me and shattered. Ble løftet av og bare forsvant. And I took a deep breath. Og jeg tok en dyp åndedrag. And I realized I had been set free. Og jeg oppdaget at jeg blitt satt fri. I had been delivered. Jeg hadde blitt forløst. And then I got really offended. Og så ble jeg plutselig veldig sånn, ja. I was like, are you kidding me, God? Tuller du med meg, Gud? I have been fasting and praying and quoting the scriptures. Jeg har fastet og bedt og uttalt skriftsteder. And he prayed that prayer. Og han ba den bønnen. And you set me free? Are you really? Og du satte meg fri. Dette her virkelig? And I heard the Holy Spirit kind of laugh. Og jeg hørte på en måte at den hellige ånd lo. And he said, I never intended for you to get free all by yourself. Men jeg hadde aldri tiltenkt at du skulle bli fri helt alene. See, beyond my issue with fear. For du ser bak min frykt, ånd av frykt. The Lord was after pride and independence. Så var Herren på jakt etter stolthet og uavhengighet. I got free. Jeg ble fri. But I needed somebody to pray with me to get me free. Men jeg trengte at noen ba for meg for jeg kunne bli fri. Let me say, if you've been struggling with something for a long time, jeg vil si deg det, hvis du har kjempet med noe over lang tid, maybe you need somebody else to pray with you. Kanskje så trenger du at noen andre ber for deg. Maybe you can't do it yourself or shouldn't do it all by yourself. Kanskje du ikke skal gjøre det eller bør gjøre det alene. Amen. Amen. Do people here in Norway have issues with independence? Har folk her saker når det gjelder det med å være uavhengig? I know we Americans do. I know we Americans do. Jeg vet at vi I Amerika har noe å deale med der. I want to do it myself. Jeg vil gjøre det på egen hånd. But that's what the Lord was after in me. Men det var det Herren var ute etter hos meg. And I got set free. Og jeg ble satt fri. Amen. Amen. Not only did I get set free of my unreasonable fears. Ikke satt fri fra min ubegrunnelige frykt. But then the Lord started messing with my reasonable fears. Men så begynte Herren å ta tak I min ganske gode frykt som hadde mer for. What are some things that it's reasonable to be afraid of? Hva det som det mer naturlig å være redd for? Alligators. she's freaked out because we have alligators in Florida. Krokodiller. What other things are what? Spiders. Edderkopper. Yes, it's reasonable. Ja, det en god grunn. Snakes. Ja, slanger. Very reasonable. Det veldig god grunn å være redd for dem. Do you like snakes? No. Liker du slanger? Nei. Not at all. Who here thinks that having a fear of snakes is reasonable? Hvem synes det at å være redd for slanger en god grunn? Do you have poisonous snakes here in Norway? Har dere giftige slanger her I Norge? Nei. Jo, one? One. Yeah. Okay. Well, in Florida, where we live in Florida, der vi bor I Florida, we have five poisonous snakes, five har vi kinds. Fem giftige slanger. And my reasonable fear og min forklarelige frykt was I was afraid of snakes. Var at jeg var redd for slanger. And we lived in the middle of the country. Og vi levde midt ut på landet. Where there's lots of snakes. Hvor mange slanger. So pretty soon så ganske raskt etterpå, my fear of snakes made me afraid to go out of my house. Så fikk frykten for slanger gi meg en frykt for å gå ut av huset. Especially at night.
spesielt om natten. Because my fear of snakes turned into vain imaginations. Fordi at min frykt tok virkelig tak I forestillingene mine. And every crack in the sidewalk became a snake. Og et hver fortauskant ble som til en slange. And I had all kinds of imaginations. Og jeg hadde alle slags mulige forestillinger. But you see, I thought it was reasonable. Men jeg trodde at det var en god grunn. And so I didn't deal with it. Så derfor tok jeg ikke tak I det. But remember, fear is a spirit. Men husk det, ånd en frykt. Even if it's a reasonable fear. Selv for det som forklarende frykt. Even if it's a spider. Selv om en edderkopp. God wants to deal with our reasonable fears as well. Gud vil også deale med den frykten som vi har grunn til å ha, som vi mener vi har grunn til å ha. The religious spirit and Jezebel are going to take advantage of any place that we allow them to have a foothold. Både den religiøse ånden og Jezebels ånd vil prøve å ta tak I et hvert område I livet vårt. So I want to tell you that God took me through a process of deliverance. Så jeg vil si at Gud tok meg inn til en prosess av forløsning. But this time it wasn't just somebody praying for me. Men denne gangen var det ikke bare fordi noen ba for meg. This time I had to face my fear. Denne gangen så måtte jeg møte min frykt. Because the Lord loved me so much, he wanted me to be free. For han, Herren elsker meg så mye at han ønsker at jeg skal være fri. How many of you believe that God loves you so much, he wants you to be free? Hvor mange tror at Herren elsker deg så mye at han vil at du skal være fri? So you know what that meant? Så du vil ha dette, ja. Every time I turned around, there was a snake. For hver gang jeg snudde meg rundt, så var det en slange. I opened my front door. Jeg åpnet ytterdøren. To go out of my house. For å gå ut av huset mitt. And a snake fell off my roof and fell in front of my feet. Og en slange falt ned fra taket og ned på gulvet. I was playing in the yard with my children barefoot. Jeg spilte barbeint I hagen med barna mine. And a snake went right across my toes. Og en slange kom rett forbi tærne mine. I was sorting laundry in my house one day. Jeg sorterte skittentøy I huset mitt en dag. And I picked up a shirt that was my little son's shirt. Og jeg tok opp en skjorte som tilhørte min lille sønn. And out of the sleeve of the shirt a snake went right across my hand. Ja. Og ut av den ene lomma så kom en liten slange rett ned. So I went running into the other room, screaming. Så jeg løp skrikende inn I det andre rommet. And then I thought it was probably a vain imagination. Og det, jeg tenkte at dette var sikkert bare en helt dårlig forestilling. Det var sikkert bare noe jeg forestilte meg. Det var et belte. So I went back in and looked, and it was a snake in my house. Og jeg gikk inn for å se, og det var en slange I huset mitt. Because God wanted me to get free. Fordi Herren ville at jeg skulle bli fri. Don't you wish God loved you like He loved me? Ønsker dere ikke at Gud elsker dere slik han elsker meg? So I knew that I needed deliverance. Så jeg visste at jeg trengte forløsning. So one day we were out moving some boxes in our storage shed. Så en dag så var vi ute og flyttet på noen esker. And I don't go in my storage shed. Og jeg går ikke ut I garasjen. Because we have snakes and bugs in the storage shed. For vi har mye slanger og sånn der ute. So I would stand outside the shed. Så jeg sto utenfor her. And my husband was inside the shed moving the boxes. Ja, og min mann var innenfor skipet. And he would move a box. Og han ville flytte en box. And a bug would run. Og så ville en edderkopp bare fly. And I would go. And when I would go. Og når jeg gjorde sånn. He would go. What? Så ville han si, hva? So after going back and forth like that for a while. Så etter å ha gått fram og tilbake på det området der en stund. He said, "Would you stop it?" Vil du stoppe dette her, sa han plutselig da. So I stood outside the shed. Så jeg sto utenfor. And I said, "I bind myself in Jesus' name. I bind myself in Jesus' name." Jeg binder meg selv I Jesu navn. Jeg binder meg selv I Jesu navn. You try it. Put it on your head. I bind myself in Jesus' name. Har du prøvd det å legge hånda på det og si det? So then he picks up a box and turns around. Så han tar opp en boks og snur seg rundt. He says, "What do you want me to do with this box?" Så sier han, "Hva vil du at jeg skal gjøre med den boksen?" It was a big box. Det var en stor boks. He couldn't see that out of the bottom flap of the box. Og han kunne ikke se at under den boksen. There was a snake. Så var det en slange. So he's holding the box. Så han holder boksen. And the snake is just weaving in front of the box. Og en slange bare snegler seg der fram foran boksen. Og jeg var helt der. Åh, se! And he's like, "Jane, would you stop it?" Så sier han, "Jane, vil du gi deg?" You need to get a hold of yourself. Du må begynne å ta deg sammen. I said, "I know, but it's a snake." Ja, jeg vet det, men det en slange. And he goes, "Ah!" Og han bare kastet han. Wow! So he went in the house and got a gun and killed it because it was a poisonous snake. Så han gikk inn I huset og hentet gevær og skjøt den. So God loved me. Så Herren elsker meg. And he wanted me to be free.
free. Han vill att jag ska vara fri. See, some of what you're going through is because God wants you to be free. Så mye av det du går igjennom er for at Herren vil at du skal være fri. So one day, my husband was fixing our dishwasher. Så en dag når mannen min ordna oppvaskmaskinen. Now, when my husband fixes things, når min mann fikser ting, that's almost as scary as snakes. Så det nesten like skremmende som slanger. It's probably how he feels when I cook. Det antageligvis sånn han føler det når jeg lager mat. Because cooking is not my gift, okay? For det å lage mat ikke min gave, okay? When it talks about the Proverbs 31 woman, når det står om den kvinnen I Ordspråkene 31, it says she brings her food from afar. Det står at hun bringer mat hjemmefra. I got the revelation that's takeout. Og jeg har fått det at dette her takeout. Yeah. So I don't cook. Så jeg baker ikke, lager ikke mat. What's that? Yeah. But I do say that I honor my husband as the priest of the home. Men jeg ærer min mann som en prest I hjemmet. I'm continuously offering up burnt sacrifices to him. Yeah. Okay? Og derfor så kommer stadig brente offringer opp fra kjøkkenet. I have a sign in my kitchen. Jeg har et skilt I kjøkkenet mitt. It says dinner will be ready when the smoke alarm goes off. See. Og det står at maten ferdig når brannalarmen går. Not my gift, okay? Det ikke min gave, okay? So he was fixing the dishwasher, okay? Så han prøvde å reparere oppvaskmaskinen. And he said to me, he said, "Go out in the shed and get me this tool." Han sa gå ut I skjulet og hent noe verktøy til meg. And I don't go in the shed. Og jeg går ikke ut I det skjulet. And it was night and it was dark. Og det var natt og det var mørkt. But by now I know I have to face my fear. Men nå visste jeg at nå måtte jeg møte frykten min. So I go out to the shed. Så jeg gikk ut I skjulet. And I banged on the shed. Og jeg bare slo på veggen der. And I said, "Snakes, I'm coming in." Og jeg sa slanger, jeg kommer inn. So get out of my way. Så kom dere ut av veien her. And so I went in to get the tool that he asked me to get. Så jeg gikk inn for å hente det verktøyet som han hadde bedt meg om. I can do all things through Christ which strengthens me. Jeg kan gjøre alle ting I Kristus som styrker meg. And so I walked over to get this tool out of his tool shelf, his toolkit on the shelf. Så gikk jeg fram for å hente ut verktøyet fra verktøykassa hans. When off of a higher shelf jumped a frog. Men ut fra en kasse litt høyere oppe hoppet en frosk. I'm down like this. Jeg nede her. And the frog jumped on my head. Og frosken hoppet opp på mitt hode. And stayed there. Og den ble der. So I didn't know what had me. Så jeg visste ikke hva som holdt meg her. So I'm in the shed. Så jeg I skjulte og skriker. I knocked it off and it was just a frog. Jag bara tog den av så var det bara en frosk. I wasn't afraid of frogs. Jag var inte rädd för froskar. But I did not want them on my head. Men jag liker inte att ha dem på huvudet. Because God loved me. Fordi Herren elsker meg. And he wanted me to be free. Og han ville at jeg skulle være fri. Now I don't love snakes. Now. Okay, jag elsker ikke slanger nå heller. But I'm not bound by fear of them. Men jeg ikke lenger bundet av frykten av dem. The day I got delivered. Den dagen jeg ble forløst. My little son was about 4 years old. Så var min lille sønn cirka 4 år gammel. And he ran into my house. Og han kom løpende inn I huset mitt. And he said, "Mama, there's a big snake in the yard." Og han sa, "Mamma, det en stor slange ute I hagen." And he looked at me. Og den så på meg. I want you to know something rose up inside of me. Jeg vil bare at du skal vite at noe reiste seg inni meg. That snake scared my baby. Den slangen skremte barnet mitt. So I went out my front door. Så jeg gikk ut utgangsdøra mi. Down the steps. Ned hagen. I walked across the yard. Gikk tvers over gården. I walked right up to that snake. Og gikk rett fram til denne slangen. And I said, "What am I doing?" Og så sier jeg, "Hva det jeg gjør her?" Because it was about a 5-foot water moccasin. For den var 5 meter lang, den var lang.
And I stood there until my neighbor came and got his gun. Till naboen kom med geværet sitt. My hero. Min helt. And he killed it. Og han drepte den. Very dangerous snake. En veldig farlig slange. And I went back in my house. Og jeg gikk tilbake I huset. And I said, Lord, what was that? Og jeg sa, hva var dette for noe? And the Lord, the scripture came to my mind, perfect love casts out fear. Mm. Og så kom skriftstedet til meg, den perfekte kjærligheten driver frykten ut. I loved my son more than I was afraid. Jeg elsket min sønn mer enn jeg var redd. And that day the Lord said this to me. Det var den dagen Herren sa til meg. He said, I've put a calling on your life. Han sa, jeg har lagt et kall I ditt liv. And your calling is to confront spiritual darkness. Og ditt kall å konfrontere mørkets krefter. How are you going to confront spiritual darkness if you're afraid of natural darkness? Hvordan skal du konfrontere mørkets krefter når du redd for det naturlige mørket? And how are you going to deal with spiritual snakes if you're afraid of natural ones? Og hvordan skal du gå mot de åndelige slangene hvis du ikke klarer å ta de naturlige slangene? So you see, the enemy will do what he can to try to get in the way of your destiny and call. Så du ser djevelen prøver å gjøre det han kan for å gå I veien for ditt kall og din hensikt. He'll use natural fears. Han bruker naturlig frykt. He'll use supernatural fears. Han bruker overnaturlig frykt. He'll use fears born by the religious spirit. Han bruker frykten som født ut av en religiøs ånd. Whatever the root of the fear is, God wants you to be set free. Uansett hva som årsaken til frykten, så vil han at du skal bli satt fri. Now let me say this. This story does not end happily for Naboth. Så la meg fortelle dette. Denne historien ender ikke lykkelig for Ahab. Because the scripture says that Jezebel hired the sons of Belial to make accusations against him. For det står det at Ahab brukte noen sønner til å gå mot han og anklage han. So you might get past negotiating with the enemy. Så kanskje du kommer forbi dette her med å forhandle med fienden. You might get delivered from the intimidation of the enemy. Kanskje du blir fridd fra det han prøver å skremme deg med. But the enemy is always faithful to bring accusations against you. Men fienden der alltid trofast mot å bringe anklager mot deg. Just like this individual you were saying didn't want to come to the conference because she didn't feel worthy. Akkurat som du sa, hun som ringte inn som ikke følte seg verdig til å komme til konferansen. Whatever it is God's called you to do, hva enn Herren kalt deg til å gjøre, you'll have times that you don't feel worthy. Så har du tider hvor du ikke føler deg verdig. You'll have times that you don't feel able. Så har du tider hvor du ikke føler at du I stand til å klare det. You'll have times you don't feel qualified. Og det tider hvor du ikke føler deg kvalifisert. Doesn't mean God hasn't called you to do it. Det betyr ikke at Gud ikke har kalt deg til å gjøre det. The enemy will bring false accusations against you. Fienden vil komme med falske anklager mot deg. How many have had to deal with some false accusations? Hvor mange har måttet deale med noen falske anklager? But here's the tricky one. Men her det vanskelige. The enemy will bring true accusations against you. Han vil bringe sann anklager mot deg. Things that are true. Ting som sant. But how many know that the word says if we confess our sin, he's faithful to forgive us of our sin? Men hvor mange det som vet at om vi bekjenner våre synder, så han trofast og tilgir? Oh, you haven't prayed enough. Oh, du har ikke bedt nok. Oh, you haven't fasted enough. Du har ikke fastet nok. Or you haven't trained enough. Du har ikke trent nok. The enemy will always do his best to disqualify you. Fienden vil alltid gjøre hva han kan for å prøve å diskvalifisere deg. And what happened to Naboth was this. Og det som skjedde med Nahab var dette. He ended up isolated from everyone else in his family. Han endte opp isolert fra alle andre I sin familie. And he stood alone against the sons of Belial. Og han sto alene mot sønnen av Belial. And they convicted him and they stoned him to death. Og de dømte han og de stenet ham til døde. That's what the enemy wants to do. Det hva fienden ønsker å gjøre. To steal, to kill, and to destroy. Til å stjele, drepe og ødelegge. But here's the trick. We just can't isolate. Men her hemmeligheten. Vi kan ikke la oss isolere. Do whatever you can to be at these kinds of gatherings. Gjør hva du kan for å komme på sånne sammenkomster som vi nå. This apostolic prophetic company, you need each other. Dere som det profetiske apostoliske teamet, dere trenger hverandre. Each other. Dere trenger hverandre. You're called to change cities. Dere kalt til å forandre byer. You're called to change nations. Dere kalt til å forandre nasjoner. And you need each other. Og dere trenger hverandre. But the trick of the enemy is to isolate you. Men fiendens triks å prøve å isolere deg. To get you out there on your own. For å få deg ut der på sidelinjen alene. Without the support of the rest of the company. Uten støtte fra resten av fellesskapet. And then he's got you.
och då har han fått dig. Tom's father says this. Toms far säger detta. He says it's the banana that gets separated from the bunch that gets peeled and eaten. Han säger att det är bananen som blir tagit ut av klasen som blir skrällt och spist. Don't get separated from the bunch. Inte kom ut från klassen. And I want you to know that this, that even though Naboth died. Jag vill att du ska veta att även om Nahab döde, that was the breaking point. Så var det bristepunkten. Because the prophet Elijah rose up at that point. Fordi profeten Elisha reiste seg opp på den tiden. And he said, enough is enough. Og han sa nok er nok. No more wickedness of Jezebel and Ahab. Ikke noe mer svakhet under Jezebel og Ahab. And he prophesied. Og han profeterte. That the time for Jezebel and Ahab to come down had come. Og at tiden for Jezebel og Ahab til å komme ned, det var nå. And he prophesied that Ahab would die. Og han profeterte at Ahab ville dø. And he prophesied that Jezebel would be thrown down and the dogs would eat her. Og han profeterte at Jezebel ville bli kastet ned og spist av hundene. Enough is enough. Nok er nok. As I was praying for this group, som når jeg ba for denne gruppen, I knew that the warfare has been intense. Så visste jeg at krigføringen har vært intens. I knew that the enemy has been doing his very best to keep you from being what God's called you to be. Jeg vet at fienden har prøvd å holde deg borte fra alt det Gud har kalt deg til å være. But you're here. Men du her. You broke through. Du brøt gjennom. And you made it here. Og du kom deg hit. And the Lord is saying, enough is enough. Og Herren sier nok er nok. Of all this garbage that Jezebel has been bringing against you. Av alt det søppelet som Jezebel har brakt mot deg. Enough is enough. Nok er nok. Say it. Ja, nok er nok. Nok. Nok er nok. Nok er nok. Yes. Yes. Because you are like the point of the spear. For dere har kommet til det punktet, det deres spissen. The point of the spear meets the most resistance. For det punktet ytterst møter mest motstand. But when it penetrates, men når det trenger igjennom, it breaks the way open for everyone else. Så bryter det veien åpen for alle andre. But the point of the spear meets the resistance. Men punktet, det spisspunktet, den møter motstand. It's sharp. Det skarpt. And it breaks through. Och det bryter igenom. But it doesn't change the fact it has to meet the resistance. Men det ändrar inte det faktum att det må möta motstånd. Have you felt the resistance? Har du följt motstånd? Jezebel hired the sons of Belial. Jezebel leide in sönerna till Belial. This word Belial in the scripture. Detta ord om Belial i skriften. Every time they show up, hver gang de dukket opp, they caused trouble to the righteous. Så lavde de trøbbel for de rettferdige. This word Belial. Dette ord om Belial. In the Hebrew. På hebraisk. Yes, Jesus. Sorry. in Hebrew, sons of Belial means this. Dette når det gjelder sønner til Belial betyr dette. It means to cause you to fail by wearing you out. Den vill att den ska sørge för att du ska feile ved å trøtte deg ut. The enemy just wants to wear you down and wear you out. Fienden vill att du bara ska kjempe så du blir helt utslitt. To get you to quit. Sånn att du ska trekke deg tilbake. Nok er nok. Enough is enough. I felt like the Lord said tonight we were to lay hands on every person here. Jag känner att Herren säger att vi ska lägga hand på en var person här ikväll. To release this double portion anointing. För att förlösa denna dubbla portion. To release the courage of the lion over your life. Att förlösa en modig ånd, lövens ånd. To break every spirit of fear. Och bryta en var ånd av frykt. And every assignment that the enemy has had to wear you down and wear you out. Och ett vart uppdrag fienden har haft mot dig för att trötta dig ut och utslita dig. God wants to release the double portion over your life. Gud vill förlösa en dubbel del över ditt liv. You guys are breaking the way open for others. Dere här, dere bryter en öppen väg för andra. So let's go ahead and stand up together. Så låt oss bara stå upp sammen.